Uff, jeg husker aldri syntaksen. Private type s. Ja, element. Der, ja. Og da skal vi ha en o. Og det er selvfølgelig en string. Og så skal vi ha frekvens, antall forekomst av ordet, som er en integer. Vi regner med at det her er... Hadde vi skulle gå lese på hele filen, måtte vi nok ha et long her, men det går bra. Og så må vi lage array vårt. Blant der, så blir det penere. Og da sier vi private o-liste dynamisk s-element. Element. Ja, type er... Jeg forsøker å huske å kalle de her for type. Yes. Og private antall i listen. S integer. Ok, det her er en tellevariabel, og den må vi sette til 0 i starten, og det setter vi til 0 her sammen med alt det andre. Et eller annet sted her. Yes. Nå leter vi etter ordet i ordlisten. For i lik 1 til antall i liste. If ordliste av i sitt ord er lik det inngående ordet, den finnes, tell opp frekvens, og da er det o-liste av i sin frekvens er lik o-liste av i sin frekvens pluss 1. Og da er vi fornøyd. Da tar vi en exit sub, hopp ut, and if next i. Når vi kommer hit, ordet finnes ikke, må legges inn. Og da sier vi antall i liste er lik antall i liste pluss 1. Og så må vi ta en redim preserve o-liste 1 til antall i liste. Yes. Og så kan vi si vid o-liste antall. Det har vi gjort før, så det her gjør jeg fort gjennom. Og da skal o være lik det ordet vi holder på med nå, og frekvensen skal være lik 1. Her må jeg sikkert skrive noe feil, for det er ikke noe hjelp å ha på den frekvensen. Vi kan jo debugge det sikkert noe til. Ja, da vi må deklarere disse tingene her selvfølgelig. Dim is integer. Antall i list. Jeg tror jeg heller endrer der, jeg. Jeg har brukt begge deler, selvfølgelig. Nå virker det, ja. Så nå får vi i hvert fall lagt ordene inn. Stod noe om vi skulle presentere denne ordlisten. Vises i et tekstvindu i... Det skal i hvert fall stå formen der, da, i skjemaet. Se vedlegg. Sånn altså. Ja vel.
Vi får inn i skjemaet vårt her. Gjør det litt større. Flytte den da litt til Sturbo. Babo med nei. Der. Analyser, og så kan vi legge inn en tekstboks til. Så det heter ordliste. Yes. Og hva skal vi kalle den? Vi kaller den tekstordliste. Yes. Det skal vi bruke som et utfelt. Men det må jo være greit. Så her. Og nullstiller stringen min, og så skal jeg gå gjennom hele listen og så legge inn ordene. Vid ordliste av i. Og så skal vi s lik s og dette ordet. Og ja, vi setter en parentes. Her så putter vi frekvensen inn i parentes, det blir veldig fint. Og en sluttparentes, og VB new line. Og så var det tekst ordliste lik S. Jeg bygde opp en string S der. DB compile, yes. Vi kjører det her og ser om det virker. Dette er et eksempel. Her kommer en ny setning, alle med frekvens 1. Så vi må lage et nytt eksempel. Dette og er gjentas i nok et eksempel. Analyser. Dette to ganger er to ganger er to ganger eksempel to ganger. Yes. Men det var bare tilfeldigvis at det kom riktig. Vi har ikke gjort noe med sortering, for nok kommer her to ganger her nede, og skulle selvfølgelig stått der oppe. Så vi har gjort alt vi skal, uten å sortere. Og nå har vi 20 minutter igjen, og det skal vi bruke på å sortere. Og da er det mange måter å sortere på. Det finnes avanserte sorteringsalgoritmer. Problemet med sortering er at vi må bytte om, og det kan ta litt tid. Men selvfølgelig, i den oppgaven her, der brukeren skal liksom putte ordene inn i en tekstboks, så ikke det snakk om store mengder data. Hvis det her var hele bøker, filer vi skulle analysere, så kunne nok hastigheten til sortering hatt litt å si. Men med filer kunne vi selvfølgelig brukt Access sin sorteringsmekanisme, bare med å si order by. Men nå har vi et typisk problem. Vi har en tabell her med ord, og så ønsker vi å sortere den i hurtiglager. Og de begynner å skrive den ut i en tabell, og så sortere tabellen på innlesning. Det er ingen god idé. Så vi må sortere denne listen. Og siden det er få ord, så er det ikke snakk om noen tidsbesparelse her. Altså det, vi kan bruke en verdens dårlig sorteringsalgoritme, likevel vil ikke brukeren merke at det går noe tid før vi sorterer.
Ja. Hvis det her var sortering på alfabetisk på ord, så kunne jeg for hvert nytt ord som kom inn her, så kunne jeg satt inn i alfabetisk rekkefølge. Det er ikke vanskelig. Men mitt problem er at frekvensen endrer seg hele tiden. Så jeg må sannsynligvis sortere helt til slutt. Det er min løsning. Så jeg må lage en funksjon her. Sortere ordliste. Ok, så vi skal lage den. Private subsorter ordliste. Ingen parametre. Ideen er, etter vi har kalt denne her, skal den være sortert, og det ordet som har størst frekvens skal komme øverst. Og det er ikke så veldig vanskelig. Jeg vil bruke en veldig enkel innsettingssortering. Jeg vil sette høyeste lik null. Jeg kan kalle det høyeste frekvens da. Og så sier vi høyeste indeks eller høyeste element nei, den trenger vi ikke. Nå går jeg gjennom hele array mitt, jeg. For i lik 1 til antall i liste. Og mitt poeng nå er at jeg skal plukke ut den som har høyest frekvens. If ordliste av i sin frekvens er større enn høyeste frekvens, i så fall er høyeste frekvens lik den frekvensen til dette ordet her. Sånn. Og så må vi huske hvilket ord det er. Element er lik i. Vi skal fikse på den her etter hvert. Yes. Kan deklarere noe ting her. Din høyeste frekvens as integer element as integer. Yes. Så når jeg har gått gjennom hele listen her, så vet jeg at det høyeste det er element nummer i. Og det vil jeg ha øverst i listen. Så nå vil jeg bytte om. Bytt om. Og da sier jeg at husk O er lik O liste av element. Nei, uff. O liste av 1. Det må jeg deklarere. Dim husk O s element-type. Yes. Hva gjør jeg nå? Jeg husker det første ordet i den huskoren. Og så sier jeg at ordliste 1 er lik ordliste av element. Og så sier jeg at ordliste
av element er lik husko. Yes, hva har jeg gjort nå? Her går jeg gjennom, sant, og leter etter høyeste, og da husker vi fra før at da kan man lute å sette høyeste til 0. Og hvis vi finner en frekvens som er større enn 0, det må jo være en eller annen, så settes vi høyeste frekvens til frekvensen til ordet som er høyeste frekvens. Så når vi har gått gjennom hele listen, da vil høyeste frekvens være den høyeste frekvensen i listen vår, og element peker på det elementet. Og vi vil jo ha den høyeste frekvensen øverst, derfor setter vi det høyeste inn øverst. Men hvis jeg ikke tar vare på det der, så blir det visket ut det som stod der, derfor husker jeg det der. Og så det som nå står langt nede i listen, det som høyeste frekvens, kommer nå øverst, og så bytter jeg om med den der. Ok, nå har jeg gjort det her, så den høyeste frekvensen kommet øverst. Skal jeg påstå. Vi ser ikke flere feil. Nei, save the. Yes. Vi er flinke. Men vi har ikke gjort noe med de andre elementene. Vi har bare plukket ut det høyeste øverst. Er forekommer flest ganger. Ikke unaturlig. Så vi må jo gjøre noe med resten. Og det skal vi gjøre nå. Så det her var pedagogisk triks. Vi må gjøre det her hvor mange ganger? Like mange ganger så er det ord i listen. For j lik 1 til antall i liste. Ha. Men jeg bør ikke gå fra 1 hver gang, for da finner jeg bare det for øverste. Etter første gang så vet jeg jo at det først ligger øverst. Så jeg går fra j her. Første gang så går j fra 1 til antall i listen gjennom alle. I går fra 1 til antall i listen gjennom alle. Vi finner den høyeste legges inn først. Og så går vi opp til en ny j, og nå leter vi ikke fra nummer 1, for der ligger den høyeste. Nå leter vi fra nummer 2. This is very good. Ha, vi fikk en feil der. Frekvenssortert. Kom som nummer 1. Eller kom alt riktig. Nei, ikke den heller. Uff. Hva har jeg gjort feil? Nå, ombyttingen. Ja, jeg har jo ikke rettet på ombyttingen min. Uff. For jeg skal jo ikke bytte om med 1. Jeg skal bytte om med j. Første gang er det første elementet. O-liste j. Der. Sånn. På j er lik 1 første gangen. Da skal jeg dytte det som jeg finner det høyeste inn i plass nummer 1. Neste gang skal jeg putte det høyeste inn i plass nummer 2. Og så 3, og så 4. Helt til siste gang putte det høyeste inn i det siste. Men vi trenger ikke gå til siste gang. Jeg tror det holder å gå til minus 1 der. For når vi har vært nest siste gang, da er det laveste ligger bakast. Da vet du, kan vi kjøre det her en gang til. Da er det en håp. 3, 2, 2, 2, 2, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Da har vi sortert på frekvens. Og det der er en forferdelig enkel sorteringsalgoritme, men den sorterer den i hvert fall.
Hvis vi ville komplisere, så kunne vi sagt at veldig med lik frekvens skal vi ha sortert alfabetisk. Men det gidder ikke vi. Altså, hva gjorde jeg? Jeg har en ytre løkke, J-løkken min. Hva er hensikten med den? Jo, den skal se på element 1. Min J-løkke. Jeg har ordlisten her. J-en peker her. Jobben til den ytre algoritmen, den ytre løkken her, det er å finne det høyeste i listen, det som har høyest frekvens, det skal inn her. O med høyest frekvens. Hvordan finner vi det? Jo, vi leter her fra I lik J, og første gang I J lik 1, fra 1 til antall listen. Vi går gjennom hele listen, og vi vet at når vi går gjennom hele listen, så vil ordet element har høyest frekvens. Og det tar vi og setter det ordet som har høyest frekvens inn I ordliste av 1. For gjorde det 1 første gang. Og så tar vi det ordet som lå der I plass 1, legger vi tilbake der den elementen lå. Så la oss si at dette her var ordet her nede, står R med frekvens 3, og her står dette med frekvens 1. Etter først gjenløpet hele skiten, så vet vi at dette ordet her er ordelement, høyest frekvens. Så det vi husker, vi dytter dette bort I denne husk-variabelen. Så setter vi, det må vi gjøre, ellers så mister vi det ordet her. Så setter vi R3 inn dit, og så setter vi dette inn her. Ok, det var første loop. Nå vet vi at ordet R har høyest frekvens. Nå flytter vi J-en ned hit, og så ser vi på element nummer 2. Og da lar vi igjen lete gjennom her til det som har høyest frekvens. Vi må selvfølgelig ikke ta med den, for da går vi jo I evig loop, da står vi og henger på det ordet hele tiden. Nå luter vi hva som ord har nest høyest frekvens. Det skal inn hit. Og så tredje høyest, helt til det nest nederste, jod, så ser vi på de to, og hvis det her har høyere frekvens enn det, så byttes det om, ellers blir det stående I ro. Men nå vet vi at det siste ordet alltid riktig. Så derfor går jeg til jod minus 1 her. Så det skitenkel måte å sortere på. Men den virker. Det en I annen, altså hvis det 100 ord, så går det 10.000 operasjoner I verste fall. Det gir vi blaffen I, for vi har ikke, her har vi jo ikke mer enn 100 ord. Og 100 ord vil da ta 0,01 sekund, sant? Så det ikke noe problem. Men har du millioner ord, så det en dårlig sorteringsalgoritme. Så nå har vi gjort hele skiten. Vi har regnet setninger, vi regnet ord, og så videre. Og det ikke så omfattende program. Litt av problemet vårt. Det eneste problemet som dere kunne selvfølgelig unngått på eksamen, eller unngått I øvingen, det det at jeg fant ut av punktet med egentlig ikke noe godt setningsskiller. Og jeg valgte å si, hvis jeg finner punktum, eller utropstegn, eller spørsmåltegn, og det neste tegnet blankt, da har jeg en ny setning. Andre punktum som står inne I, blir ignorert. Ja. Den ordliste, hvor var den satt opp? Var det I typen? Ordlisten definert der. Det et dynamisk grei, av den elementtypen. Hvert element I ordlisten består av et ord og en frekvens. Så det gjorde... Og element da? Element bare en peker. Det en integer.
som per en indeks inn i listen. Så jeg brukte bare når jeg sorterte. Ja, men hvor var du? Hvor der står den, ja. Den deklarerte. Det er bare, jeg kunne kalt den X eller Y eller Z, men jeg kalt den element. Det er det element i listen som har høyest frekvens. Så her har vi enkel sortering. Her har vi noe dere har gjort mange ganger før. Hvis noe finnes, så gjør vi et eller annet. Hvis det ikke finnes, så legger vi det inn. Den exit-subben her er veldig viktig. For hvis det finnes, så hopper jeg ut her. Så når jeg kommer hit, så vet jeg at ordet ikke finnes. Øke antall ord. Read in preserve. Øke array med 1. I det siste elementet er jeg legger inn O, og frekvensen er selvfølgelig 1. Det forekommer bare én gang, dette ordet. Masse nullstilling, for sikkerhets skyld. Gå gjennom hele setningen, hele teksten. Håndterer O, og håndterer setninger. Og som sagt, kompleksiteten var at jeg valgte setninger. Setning avsluttes med punktum. Utropstegn. Eller spørsmålstegn. Det er viktig. Altså, det er to betingelser. Det skal komme et blankt tegn bak. Og da bør ikke, nå gjør jeg det et risikosport her, jeg forsøker å teste det jeg sier. Vi må se. Antall setninger 3. Selvfølgelig tar han den, selvfølgelig lager han setning ut av. Den tok ikke jeg. Den der håndterer han. Så her er det to, den der går bra. Men den, så hvis vi skriver fx sånn, så er alt bra. To setninger. Men vi takler ikke den der. Hvorfor det? For det kommer blank bak. Så alle våre forfattere som vi analyserer må skrive for eksempel på den måten der. Så data går fint, decimalverdier går fint, for da må det stå noe bak, men den der, et punktum blank, håndterer vi ikke. Men du ser F blir et O. Ja, og det er det problemet på norsk, at eller på alle språk, proposisjoner i å er o. Så vi kunne jo selvfølgelig sjekket at f ikke er et o, så vi slapp å telle det her som o. Så det blir talt som et o, men det er jo selvfølgelig en forkortelse for få, så det er et o. Og x er også et o, og det gir seg greit nok. Men vi kan ikke forkorte på den måten her, for da går det i DAS. Eller det vil si, det går ikke i DAS, men statistikken blir ikke helt rett. Men det er jo tross alt statistikk. For øvrig, og det har jeg akkurat et sekund til å si noe om. Så det er sånne lesbarhetindekser bare noe tøv. Hvorfor det? Jo, for den sier at lange ord er vanskeligere å lese enn korte ord. Bilverksted er et langt ord. Er det tungt å lese? Nei. Hvorfor det er et langt ord? Jo, for det er på norsk setter vi sammen ord. Hvis du ikke kunne skrive og skrev bilverksted, sånn som enkelte forsøker,
eller i stedet for fri syre, skriver du fri syre, som er noe helt annet, så vil lesbarheten øke ifølge denne indeksen. Mens lesbarheten selvfølgelig jo går ned, fordi at det blir ikke fri syre du snakker om, det er fri syre som noe helt annet. Sånn, ananasbiter er et annet eksempel. Det blir jo et mindre ord, men det er ikke riktig. Så eksempel her, jo dårligere du skriver, de som har orddelingsfeil, de vil da få bedre lesbarhetsindeks enn de som har skriver rett. Du kan også ta Per Pettersson, sant? En norsk forfatter som har fått masse priser, bejublet i utlandet. Han har en setning som går over en side, men som samtidig er veldig lesbar. Fordi han sitter og jobber og jobber og jobber med setningene. Så det er en forsøk på å formalisere lesbarhet. Å si, lesbarhet det kan føres ned til lengden på ord, hvor lange setninger du har, men sånn er det ikke. Du kan ha korte setninger og uleselige, du kan ha lange setninger og leselige. Så det er ikke sikkert at lange ord er vanskelige ord. Så dessverre så virker ikke det her heller. Men vi har i hvert fall klart å lage disse programmene. Yes. I morgen vet ikke hva vi skal holde på med. Så det må jeg tenke litt på. Men nå ligger denne her ute, og jeg skal legge inn linken til denne løsningen. Greit. Da skruer jeg av den. Jeg husker å skru av, men jeg husker aldri å skru på.